Nå hørte vi Botnan snakke om hvilke problemer man kan få med matproduksjon i andre steder i verden på grunn av klimaendringene. Hva må det føre til for det norske landbruket? Jeg vil si først at Botnan og jeg deler analysen. For det norske landbruket og for det norske samfunnet så er det to ting som er viktige. Og det er at det bør ha konsekvenser for hva vi gjør i Norge, og det bør ha konsekvenser for hva vi bidrar til med å løse problemer der hvor problemene rammer mest hos de fattige bøndene i sør. Det vi, som er viktig i Norge, er at vi øker kunnskapen om de perspektivene som er knyttet til konsekvenser av klimaendringer i andre land for global matvareproduksjon. Det er nødvendig å trekke det i enda større grad inn i hvordan vi forvalter arealer, hvordan vi utvikler norsk jordbruksproduksjon, slik at vi har disse langsiktige perspektivene med, og at vi sørger for å gjøre de grepene som gjør at vi blir i stand til å produsere under vanskeligere forhold i lang tid fremover, når resten av verden får vanskeligere forutsetninger for å produsere mat. Og hvilke grep er det, tenker du? Ja, det er det som den norske bonden egentlig alltid har gjort. Det er å forsøke å tilpasse drifta, utvikle sin egen gård, slik at man er i stand til å mestre det været som man har, og det været som kommer. Forskjellen nå er at vi har fått veldig klart illustrert at det er ikke så veldig sannsynlig at vi klarer å begrense klimaendringene til 1,2 eller 2 grader. Det er risiko for at utviklingen blir mer dramatisk enn som så. Og da er det jo viktig at vi forsøker å forstå hvilke konsekvenser er det får for været i Norge. Det blir større variasjoner, det blir større klimavariabilitet. Og da er det kunnskapsutvikling i forhold til å forstå hva vil det bety for den norske jordbruksproduksjonen, og hvilke tiltak er det viktig å gjennomføre nå, og hvilke tiltak kan vi kanskje vente litt med å gjennomføre. Men vi står foran en stor jobb da, tenker du, når det gjelder å klimatilpasse det norske landbruket. Ja, fordi at en ting er gjennomsnittlig temperaturøkning globalt, og så har vi jo sett at utslagene blir større i nord, både når det gjelder temperaturendringer og når det gjelder nedbørendringer. Og så er det jo slik at vi har sett denne sesongen som vi har bak oss, har vært et signal, et alvorlig signal. Klimasjokk er noe som faktisk skjer. Det kan til og med skje i Norge. Det betyr jo at etter en slik sesong som vi har hatt i år, så er jo mange bønders økonomi veldig sterkt rammet. Og det er da man begynner å tenke på å gjøre tiltak som koster penger, for å bli mer robust for å møte fremtidige utfordringer. Så det går egentlig inn på hvordan man skal få inn i landbrukspolitikken, bruke virkemidler på en slik måte at man kan bygge inn en langsiktig robusthet i det norske landbrukssystemet. Og da er det ikke bare tiltak på den enkelte gård med å grøfte og bygge vanningsanlegg, men det er også det å se på hvordan bruker vi arealene, hva slags produksjon har vi, hvordan bruker vi og fordeler produksjonen over hele landet for at systemet som sånn kan være mer robust for endringer. Det er ikke sikkert det blir like ille i alle landsteder samtidig, for eksempel. Men da er vi inne på det neste spørsmålet. For norsk jordbruk, som vi har hørt før i dag, de skal inngå en såkalt frivillig avtale med myndighetene om kutt i klimagassutslipp fra jordbruket. Og hvordan kan man da sikre oss at ikke det arbeidet som der skal gjøres har rammebetingelser som gjør at man svekker den langsiktige matsikkerheten da? Ja, nå har jeg beskjeden fra FNs klimapanel veldig tydelig at matsikkerhet er en grunnleggende prioritering. Og når man gjør klimatiltak for å få ned utslippene, så må man påse at det ikke rammer sikkerheten. I Norge så har det vært, skal jeg ikke si uforholdsmessig, mye fokus på utslippsreduksjoner. Det er selvfølgelig veldig grunnleggende viktig. Men klimatilpassing i norsk jordbruk har ikke fått den samme politiske oppmerksomhet som det risikobildet som vi har hørt nå skulle tilsi. Og så er det da viktig å forstå, når man gjør tiltak for å få ned utslippene, så må man prøve å finne ut at altså do no harm, man må sørge for å finne tiltak som
samtidig som man får ned utslippene, bidrar til å gjøre opprettholde produksjon og gjøre produksjonen mer tilpasset til et mer krevende klima og mer krevende værforhold. Ja, hvordan kommer klimaendringen til å påvirke måten man produserer mat på i Norge, tror du? Altså, vi kommer nok til å produsere mye på samme måte, men innenfor enkelte produksjoner som grønnsaker, frukt, bærproduksjoner, så ser man jo at man allerede nå bruker fysiske tiltak for å beskytte med plasttunneller, man dekker morelltrær og sånne ting som beskytter mot ekstreme værhendelser. Og det kan hende at også altså ny teknologi, nye løsninger, noe mer produksjon vil foregå innendørs. Men vi kan ikke lene oss på det og tro at det er løsningen i forhold til de problemene utendørslandbruket blir utsatt for. Kort til slutt, dette med å bygge ned matjord. Nå synes jeg det var løfterikt fra politikerne her. De prøver å begrense dette, men hva er din tanke rundt hva som må skje der? Altså, det er et innebygd dilemma, det å være lokalpolitiker. Jeg har ikke vært det, men jeg kjenner mange. Man skal utvikle lokalsamfunnet, og man er valgt for en fireårsperiode. Og det er naturlig at det er fokus. Samtidig så skal man da ta beslutninger som dreier seg om hvordan man forvalter grunnlaget for framtidig matproduksjon og matsikkerhet i Norge. Det er en krevende avveining. Men jeg jobbet med jordvern i 1985 med kommunen i Akershus, og når jeg kom til rådhuset så ble jeg nesten sparket ut igjen før jeg kom inn. Så har jeg vært og holdt foredrag for ordfører og rådmenn i både Akershus og Østfold nå det siste året. Og det er en helt annen forståelse for betydningen av jordvern. Men samtidig så trenger vi å fylle på mer kunnskap om de perspektivene som vi har hørt her i dag, blant annet fra Botnan. For dette dreier seg også om velferd, samfunnssikkerhet i lokalsamfunnet. Og da er jordvern en del av forutsetningen for det, når vi ser litt fram i tid. Dette kan vi også snakke mer om, men takk skal du ha.